og så lese disse gruppedataene og få de inn i dette ergeret vårt. Feil allerede. Skal vi se. Skrev vi med bare en A? Nei, vi gjorde det ikke det. Skal vi se. Da må vi det noen. Skal vi se. Fra alder til alder gruppen. Hva er det så? Ja, jeg har sikkert gjort noe annet tull her, vet du. Ja, den lille A-en har ikke noe å si. Nei. Skal vi se, grupper heter det da, det er selvfølgelig kan hende at det heter noe helt annet. Grupper. Nei, her må noen, det er ikke jeg som roter her, det er den. Skal vi se hva han sa da. Ja, too few parameters, det er en sånn tåpelig feil du får. Open record set. Jeg tar vekk denne her da, nå efter ikke hvorfor order by. Den er rett. Altid spennende. Kjør en gang til da, se hva sender han er helt i. Det gikk bra. Ok, så det er noe tull her. Men hvis da, den der store hansen er ikke sånn at han retter det til stor av deg selv når du har... Nei, ikke, ja, det her har ikke noe betydning. Ja, nei, det har ikke noe å si det her. Nå gikk det bra. Her var det noe mystisk. For det skal ikke være signifikant. Det samme måte som du skrev på datum. Det kan hende at denne maskinen her... Han vil ha... Ok. Da er det en annen setting. Så vi ser tools, et eller annet options... Det er mulig at enten er det en option som du kan sette og si at den skal være case-sensitiv, men altså, jeg har aldri opplevd det før, men den kan hende denne 2010-versjonen er case-sensitiv. Stort sett har du case-sensitiv bare i passord. Hvorfor det? Jo, for da får du både store og små bokstaver, så du får flere muligheter, det er det du vil ha. Men eksempel i variabelnavn her, så er ikke den case-sensitiv. Nei, det er ikke en variabel. Det her er en SQL-setning. Men jeg mener at vi har ikke opplevd det før. Men skitt, vi fikk til den. Hæ? Nei, jeg må kjøre. Ja. Jeg må bare gjøre sånn. Greit. Vi setter antall grupper til null. Er det lurt? Ja, vi har enda ikke lest noen grupper, så utgangspunktet er at det finnes ingen. Vi leser nå filen, og nå har vi lest en linje, og sier at antall grupper har blitt 1. Og så tar vi dette ergeret vårt, og så går fra 1 til 1. Yes. Og denne gruppe 1 som vi nå innsetter, vi er antall lik 0, vekt lik 0, høyde lik 0, fra alder. I denne gruppen her, det var fra 5 til 10 år, og den het barn. Vi legger inn det. Da er vi ferdig med barnegruppen. Ny gruppe, antall grupper økes til 2. Vi går fra 1 til 2. Vi ser på element 2. Antall, vekt, høyde nullstilles fra alder for denne gruppen her. Det er fra 12 til 20, og denne heter ungdom. Greit. Så du stokka disse her gruppene? Så de kommer stokka der også? Ja, men det er ikke noe å si egentlig. Nei. Det er samme pokker for som de kommer, barn kommer før voksen eller ungdom kommer. Ja, men jeg sorterer... Ja, men jo, men husk på, jeg sorterte på fra alder her da. Så jeg har jo fått de yngste først. Ikke mest de yngste, men de gruppene som starter yngst først da. Men det er ikke noe viktig. Vi kunne jo godt tatt til hulter til bulter, men når vi skal ha utskrift, kan det være litt mer logisk at barn kommer før gamlinger og sånt. Ok, neste gruppe, gruppe 3. Det er, hva heter den gruppen? Den heter voksne. Og da var det fra 16 til 70. Det er en toppelig navn det her da.
Så nå leser vi den fjerde gruppen og femte gruppen, og siste gruppen, den het eldre, og det var fra 71 til 999. Da er vi vel ferdig. Yes, close. Nå er vi ferdig med den. Hvor ligger dataene? De ligger oppi her, i gruppedata. Antall grupper, 6 grupper. Yes, nå leser vi datafilen. Og der er det helt uinteressant hva som rekkefølge vi leser de, for vi skal bare summere opp statistikk. Om vi tar P før Kari eller Kari før P, har ingenting å si. Alder. No er 4.11. Fødselsdato er 12.1. Så i 98, så han der er 16 år cirka. Og hva blir alder? Alder blir minus 16 år. Ok, da må vi flytte på det her. Da har vi altså den nyeste datum først, det er den minus den. Ja. La du merke til at now tar også tid? Ja, now tar tid. Og av og til må du tenke litt på det. For eksempel, la oss si at du ønsker, og det er litt viktig av og til, si at du ønsker å få ting med ting som skjedde i dag da. Du får se på hele dager, da må du tenke på tiden. For der tenker du, ja, men det var noe veldig rart at den i dag ikke kom med. Og det er fordi at det finnes en tid der som er mindre eller større enn sant. Så av og til så kan det være et problem. Men nå er det greit, for nå regner vi alder også med klokkeslett, sant? Men vi har ikke klokkeslett på fødselsdato. Så denne personen er 16,8 år gammel. Og så ser vi på gruppe 1 til 6. Og nå på gruppe 1 først. Alder er 16,8 år, det er større enn 5. Yes. Er 16,8 år mindre enn 10? Nei. Og det står and imellom. Ok. Vi tar neste gruppe. Det er gruppe 2. Da er fra alder 12 og til alder 20. Er 16,8 større enn 12? Yes. Er det mindre enn 20? Yes. Teller opp. Hvor mange har vi i denne gruppen? Ingen. Nå blir det 1. Legger inn vekten. 120 kilo, tungt som pokker, legges inn her. Legger inn høyden. Da har vi gjort det for denne gruppen. Så går vi videre. Hvorfor det? Jo, for vi kan ha overlappende grupper. Neste gruppe er gruppe 3. Da er fra alder 16 og til er 70. Og denne personen som er 16,8 år, kommer også med i den gruppen. Yes. Neste gruppe er gruppe 4. Fra alder er 18. Og vi kommer ikke med her, for han er for ung. Gruppe 5, mellom 62 og 70, kommer heller ikke med. Gruppe 6, mellom 71 og 999, kommer heller ikke med. Da leser vi neste person. Født 2003. Alder beregnes til 11,4 år. Er i gruppen mellom 5 og 10? Nei. Han er for gammel. For alder var 11,4. Er han i gruppen mellom 12 og 20? Nei, han er for ung. Og heldig med han her. Er han i gruppe 16 til 70? Nei. Gruppe 18 til 70? Nei. Gruppe 62 til 70? Nei. Og siste gruppen på 71? Nei. Så denne stakkaren her kommer ikke med i noe tall. Vi skipper den. Move next. Neste person, født 52 og er da 62 år gammel. Han er ikke med i barnegruppen, ikke med i ungdomsgruppen, men den mellom 16 og 70 er med i. Og han er også med i 18 og 70 gruppen.
men ikke i år 62 og 70. Ups, masse overlapp her. 71 og 99 var han ikke med i. Yes, da er vi ferdig med alle gruppene. Ta neste person, født 1934, alder 80 år. Sjekk alle gruppene. Ikke barnegruppen, ikke ungdomsgruppen, ikke i den arbeidsførgruppen, eller hva det heter. Ikke den fra 18 til 70 heller. Ikke 62 til 70, men i 71 til 999, der kommer vi. Da er vi ferdig med alle gruppene. Neste person, født 2009, er 5,15, en ung dame altså, kommer med i barnegruppen som eneste gruppe her. Da tar vi MUM next, neste datafelt, og en ny person som er født i 1986 er da 28 år. Ikke med i barnegruppen, ikke med i ungdomsgruppen, men kommer med i de andre voksengruppene, men ikke i gamlinggruppene. Da, MUM next, neste datafelt. Da har vi delt alle personene, vi er ferdig. Kjør ut. Alle data vi leste er nå tapt. Og det vi har gått ut av prosedyren, så, men vi har fått, ja? Jeg lurer på, kommer summene av alder og sånne ting inn i RR? Vi summerer ikke alder, men vi summerer høyde og vekt, det legger vi inn her. Høyde, men kommer de inn i RR? Ja, altså, de ligger jo her da. Hvert element i R-reiet består av de tingene her. Og jeg hadde i dette tilfellet 6 grupper, så jeg har 6 elementer som alle har antall, alle har vekt, alle har sumhøyde. Men er det ikke da avhengig av å ta en predim på den nederste programkoden også da? Nei. Ja, det ser poenget ditt. Du, her oppretter jeg R-reien. Når jeg er ferdig med den, så er R-reien ferdig. Det ligger der. Nå vet jeg at det er 6 elementer. Så nå slipper jeg å ride med og sånne ting. Det her jeg ikke vet. Men ja? Kunne du gjort liksom, i stedet for å deklarere antall grupper og gi R-reien fra 1 til 6, fordi vi vet på forhånd at det antall grupper er 6? Ja, og nå. Og da slipper vi å skrive i dem til R-reien? Jo, men jeg visste ikke det når jeg leste denne her. Sånn? Husk på. Når jeg starter opp programmet, så har jeg 2 filer, 2 tabeller. Jeg har en datatabell og en gruppetabell. Antall linjer i gruppetabellen forteller meg hvor mange grupper jeg har. Men jeg vet ikke det før jeg begynner å lese tabellen. Sånn? Men når jeg leser tabellen, så vet jeg at det er 6 grupper. Og da sier jeg her, fra 1 til antall grupper som nå er 6. Og her er jeg jo stabilt. Nå er det bare snakk om å dytte data inn i det, sant? Antall og vekt. Men her måtte jeg ta en ride impressøv, fordi jeg ikke visste hvor mange det var. Selvfølgelig, jeg kunne jo her finne ut hvor mange linjer er det i gruppetabellen. Oi, er det 6? Og så opprettet R-reien fra 1 til 6. Men det er jo litt av det samme da. Jeg måtte likevel ta en ride inn på det da. Så poenget er, etter vi har kommet, når vi har kommet ned hit, så vi leste alle gruppene, nå vet vi at det er 6 grupper. Nå trenger ikke vi ta noe mer i dem, for nå er det vi laget de her. Ja, for hvis du begynner å sette antall der nede, så blir det mindre fleksibelt da, eller? Altså, jeg kunne selvfølgelig sagt til han forskeren, du får lov å definere 5 grupper, punktum. Og så kunne jeg definert det her som 1, 2, 5. Sånn. Og så kommer han en dag og sier, du, jeg vil gjerne ha hatt en 6. gruppe. Og sier, ok, da skal jeg endre programmet for deg, sant? Og det koster 10 000 kroner. Nei, det gjør vi ikke. Du bare sier, legg inn den gruppen. Du kan ha så mange grupper du vil. Du kan ha 1000 grupper. Du kan ha 10 000 grupper. Du kan ha 1 gruppe. Du kan ha 1 million grupper. Dette programmet takler alt. Så blir han veldig glad, så slipper han å mase på oss hver gang han skal gjøre en endring. Så dette med dynamiske rei som vi bruker, det er litt smart. Men av og til vet du,
hvis det var snakk om dager i uken du skulle fordele det her på, så vet du at det er 7 dager i uken. Sant? Men av og til så vet du ikke hvor mange vi har. Derfor lager vi dynamiske array. Så jeg deklarerer det her, og så sier jeg, jeg vet ikke hvor mange sånne elementer jeg trenger, men her vet jeg at jeg trenger en til, så tar jeg en read in. Men når jeg kom ned hit, så vet jeg, oi, da er jeg ferdig med array. Det var 6 stykker. Så leser jeg datafil. Så hvis vi kommenterer på lesing-gruppa, legg data i array. Og her er det les datafilen. Legg oppdater data i array. Yes. Det vi mangler er nå å skrive ut resultatet. Det kan ikke vi gjøre før vi har lest hele datafilen. Så det vi skal gjøre nå, ja. Hvor skal vi skrive ut resultatet? Vi kan lage en tekstboks. Men det er jo litt dumt, for da bevarer ikke vi resultatet for ettertiden. Det kan jo hende han her forskeren har lyst til å gå tilbake og se etterpå hva resultatet var. Eller vi kan lage dataen i tabell. Og jeg vet hvor jeg vil lage dataene. For vi har en tabell her, for vi får data for hver gruppe, sant? Og vi har jo en tabell for hver gruppe. Her, vi har den. Så her kan vi legge inn antall, number, vi legger det inn som heltall det jo. Gjennomsnittlig høyde. Det var det gjort. Vi legger det inn der. For vi har jo ett sånt tall. I disse tre tallene gjelder det for hver gruppe, og her har vi en linje per gruppe. Ja. Og det er det fine med Access, du kan endre etter vi har brukt det og sånne ting. Da skal vi nå legge dataene tilbake til det tabellen. Og hvor er dataene? Jo, de er greie. Hvor mange element har vi? Jo, vi har antall gruppeelement. Så nå sier jeg for gruppe lik 1 til antall gruppe vid gruppedata av gruppe. Ok, hva skal jeg gjøre nå? Oppdater tabellgruppe. Er det noen som har forslag til rutine her? Jeg skal ikke lage en ny rekord. Jeg skal ikke bruke insert into, for det ligger jo allerede en rekord der. Jeg skal ha en update. Og da sier jeg update gruppe set antall lik antall for array-et. Vi må ha en komma, og så skal vi sette gjennomsnittlig vekt er lik vekt sumvekt hva? Delt på antall. Der går jeg til helvete hvis antall lik 0. Så jeg vil ikke, jeg tar ikke risken på en sånn division by zero error her. Sumvekt delt på antall, vi kan sette en parentes rundt den. Sånn, og så må vi ha noe med. Vi skal ha gjennomsnittlig høyde. Og nå er vi litt sånn redd med denne der case-sensitiviteten. Store bokstaver.
det er litt bra, for det er som sagt i den versjonen jeg har brukt, har aldri vært interessert i keiseren til her, men som regel så retter det seg selv at du ser at det blir store bokstaver når du ja, nei, det er når du har variabelnavn da følger han deklarasjonen her oppe, så har du skrevet med store bokstav der, og skriver nede så retter han. Men dette inne i en string, vet du, så hvis vi basic har ikke noe kontroll med det. Det her overføres til SQL. Og, men er det mulig, altså et eller annet sted kan du sette at du skal ha case-signifikante, ellers er det versjon 10. Men sannsynligvis må du sette det. Det var veldig rart. Jeg har ikke opplevd det her før. Gjensitt i vekt, gjensitt høyde, hva er det for noe? Jo, det må bli... samme som vi har der borte. Da blir det sum høyde delt på antall. Det går ikke noe å gyve rett på den setningen der uten at dere får gruppe er lik og så videre. Du har seks grupper, så du kan ikke håndtere alle seks samtidig, så du må ta en om gangen. Derfor så går jeg igjen. Først nummer 1, så nummer 2, så nummer 3, så 4, og 5, og 6. Yes! Ok, skal vi gjøre det her? Vi har en betingelse her. Og hva er betingelsen? Den er at gruppenavn er lik, og det er en string, og det gruppenavnet vi har i array som vi kalte her der. Den er veldig viktig. Ellers så går det helt skjeis. For ellers oppdaterer vi alle grupperne, vi skal ikke gjøre. Sure. Og så har vi current db.execute. Denne oppgaven her tar egentlig med seg nesten alt dere trenger å lære, altså. Så får dere til denne her, så ser det greit ut. Nei, det er ikke greit. Nei, på ikke noen måte. Ok, så er det en liten ting. Se her. Her skriver jeg ut et decimalverdi. Skriv string foran her. Hvorfor gjør jeg det? Jo, nå installerte jeg en ny versjon av programmet mitt på Skip nå, ute i Angvik. Og så virket det ikke. Det var noe som ikke virket. Hvorfor det? Jo, fordi at deres maskinen vi installerte på var satt opp med decimal komma. Nå har de sagt at de brukte decimal punktum, men default på maskinen var komma. Da vil en decimalverdi, sånn 12,14, kom på den måten der. Og hva gjør SQL da? Sier, ja, her har vi et felt som heter 12, og så er det komma som er skilletegn mellom felt, og et nytt felt som heter 14. Hvis du skriver string, så konverterer han til. Eller da vet han at det ikke er skilletegn. Da vet han at det er et decimaltegn. Så det der er typisk av små tuer velter store lass. Ja. Gruppenavn, hvor var det du hadde det? Det har vi lagt inn der. Det ligger i ergeiet der. Det var barn, ungdom, voksne, alt det tullet der. Og det er det som gjenkjenner de dataene her. For det, i array har jeg gruppe 1, gruppe 2, gruppe 3, men på fil er det ikke gruppe 1, gruppe 2, gruppe 3, der er det gruppenavn. Men vi skal gjøre en liten ting. Vi skal gå inn i etter array-grupper. Skal vi gå i design-modus, og så skal vi si at gruppenavn er en primary key. Hvorfor gjorde jeg det? Jo, nå får ikke han lov å lage to gruppenavn med samme navn, for da den koden min jeg har her, den forutsetter at det finnes bare ett navn. Hvis to grupper har samme navn, da vil det bli tull. Da vil jeg oppdatere at begge to her da. Så må vi fortelle han at vi er ferdige. Det kan vi enten gjøre i hør her, nå har vi lagt alt inn i grupper, men det fineste vi kan gjøre nå, vi kan ta en debug selvfølgelig for å se hva som feil vi har gjort. Gruppedata, der skal det stå gruppe. Debug. Og nei, vi har ikke noe antall, men vi har punktum antall. Refererer til array vårt. Debug
Sånn. Yes, sier vi. Vi lager i her. Det sa jeg mye, og så lager vi en subform her. Veldig flott. Og subform hadde vi oppi her. Var det den? Ja. Very nice. Nei, uff, det var ikke den jeg skulle ha. Det var jo selvfølgelig gruppe. Og så en av grunn, så lager han et sånt idiotisk skjema som det her. Det er noe du aldri vil ha, denne typen skjema, når du er i en subform. Jeg forstår ikke hvorfor han gjør det. For det er ikke noe sted jeg hadde valget, men hva slags type. Så her er det, og det her leser jeg, trykker det litt. Hvorfor har ikke jeg gått fra 2003 til nyere versjoner? Jo, den nye versjonen har samme feil som 2000. Hadde den nye versjonen fikset det her, så hadde det vært grei. I stedet for å gjøre på en måte ned, så må vi dessverre gå litt omveien rundt. Formdesign? Nei, skal vi heller ikke ha. Uff, beklager. Vi skal gå i Form Wizard. Yes. Jeg vil lage en ny form basert på grupper. Alle feltene. Next. Her kan jeg si tabeller. Spar meg for masse arbeid. Next. Finish. Så der, vet du, har jeg fått akkurat den formen jeg vil ha. Men jeg vil ikke ha noen sånne stygge overskrifter der. Så jeg skal ha det litt mer effektivt, så jeg flytter det her opp. Men i hvert fall så slipper jeg å gjøre så masse arbeid. Jeg viser at den kunne vært smartere, men det som sagt, det er akkurat like rotete i 2003 som i denne versjonen her. Sånn. Ja, vi har... Ja, nei, gruppenavnet er litt for stort, skjønner du. Det er litt problematisk. Vi skal ha plass til noe mer i denne gruppen. Vi vet jo at gruppenavnet er ganske begrenset. Vi kunne selvfølgelig deklarert det som en kortere felt, og da hadde han vært litt flinkere. Ja, det er det vi holder på med nå. Når du sitter med rapport, så får du ikke opp den der menyen oppå der? Nei, skal vi se på det etterpå? Skal vi se, jeg skal bare ta den. Ja. Skal vi se. Vi har jo ikke noen god synkronisering her. Skal vi se, vi kan kjøre den helt til venstre. Format, range, size. Widest. Ja. Altså jeg tar sånn align, det her bruker jeg hele tiden. Nå skal jeg se. Ups, og jeg hadde bort i den, ja. Mm. Ja. Align, left. Ja, jeg kan jo ta egentlig alle de her. Align, left. Ja, det ser jo ganske bra ut, hva? Jeg tror det skulle gå bra i det. Så har vi alt for stor plass her. Sånn. Så er det en ting som er fryktelig livsfarlig. Ser dere at han kaller, når jeg har laget en form med wizarden, basert på grupper, så kaller han formen grupper. Så hvis jeg trykker X nå. Yes. Hvis du hadde en annen form som heter gruppa, så ville han overskrive den uten noen som helst advarsel. Det skjedde en gang før her. Og jeg, i det Shipnode-programmet, skulle lage en sånn subform med den måten der, med sånn wizard. Så tenkte jeg, jeg bruker heller wizarden, for da får jeg en form som passer. Og pinen er det så overskrev han en svær form jeg hadde. Men jeg har jo selvfølgelig backup og backup og backup. Men jeg oppdaget det heldigvis. Jeg fant jo tilbake. Men masse arbeid å gå tilbake til det der. Så den her versjonen her, den bryter med alle regler. Du skal aldri overskrive noe som ligger der fra før. Du skal i hvert fall gi en advarsel. Sånn. Vil du overskrive? Nei, jeg vil kalle dette nye formen for noe helt annet. Sånn. Det må du få lov til.
Og så tenkte jeg, så bandte jeg over den versjonen her, så oppdaget jeg at jeg gjorde akkurat samme feil i 2003-versjonen. Så igjen, det er en feil som har vært der i hvert fall 10 år, som de ikke fikset opp. Det forbøyser meg litt. Nå kan vi legge inn denne subformen. Da går vi på hva det er, design. Jeg begynner å bli ganske god i den her nå. Subform er den, antar jeg. Vi legger den inn her, og så ser vi use an existing form. Jeg tror det er gruppa subform vi skal ha. Nei, det var den. Det var den feilet. Det var gruppa vi laget, ja. Var dit. Yes. Da gjør vi det en gang til. No problem. Vi skal ha den, og nå skal vi ha use an existing form. Gruppa. Der vet du. Sånn. Debug. Vi ser, vi har gjort en feil her, påstår han. Stygt gjort. Og i det her en update-setning, da har du selvfølgelig ikke en parentes til slutt på update-setninger. Kjør om igjen den. Virker den. Det eneste tingen her er at la oss si vi skal lage en ny gruppe nå da. Flott, vi går inn her i gruppa. Vi legger inn gruppe tull. Nei, spedbarn. Har vi noen der? Ja. Ja, vet ikke. Fra alder 0 til alder 4. Sånn. Greit. Hvor er spedbarnene våre? Vi må updatere subform. Yes. Vi må ta en re-query når vi er ferdige her. Denne her, properties på den heter grupper. Altså når vi har gjort hele jobben vår, her, så må vi si gruppe.requery. Vi må fortelle han at han skal oppdatere den. Da kom spedbarn med ingen data. Vi kan legge inn et spedbarn. Han var født 5. i 4.14. Mekt. Halvt år. 16 kilo. 50 centimeter. Synes du var tung? Der kom han med. Ja. De der, ja. Det her er jo bare tull her, sant? Ja, men vi har bare vist en av de 7 eller 5. Får du bare vist en? Ja, så de må bla til neste. Åja. Ja, jeg forstår hva du mener. Jeg skal i hvert fall ta vekk det her, da. Men det kan vi gjøre. Vi skal se. Vi går tilbake i Design View. Så klikker jeg på den, så går vi i hvert fall på Format. Skal vi se. Fordi at jeg er vant til at du alltid får med, jeg vil ha vekk disse her dritten her nede. Der nede skal vi se. Nå vet jeg, er jeg riktig? Nei, jeg får ikke, skal vi se, property sheet, subform, subreport. Du må velge fra... Da. Skal vi se, record selectors, nei. Navigation buttons, nei. Du kan søke å skrive nei, du er på de her, for å se, du må velge hele formen da, skal vi se.
Ja, du, står det continuous form på default view? Du må klikke inn i, på den gamle versjonen var nok å klikke der, men her må du klikke inn i. Der skal det stå continuous form på den. Nei, ikke på data, på format. Da er du på feil sted. Klikket du inn i etter futteren her? Ikke inn i detail, men... Hva slags versjon har du? Nei, det er jo det jeg har kjørt på. Så nå, nei, det må vi kunne fikse. Vi ser. Er det der med trykket? Eller der? Ja, du må klikke sikkert der, skal vi se. Ja. Kan du velge få den der oppe? Altså, jeg er jo vant til å klikke i kanten, skal vi se. Du kan hoppe mellom formene der, da. Der. Der står det single form, ser du det? Og hvor du trykker nå? Trykker du utenfor her? Ja, jeg tror det. Ok. Og nei, vet du, nå klikket jeg på feil. Nå klikket jeg helt ute i, skal vi se. Hvis du trykker der, så blir alt det forsvinst. Se, jeg er vant til å trykke på den kanten der. Det kommer ikke mer i hvert fall, men... Og sist det trykte jeg nå der. Der. For et idiotisk system. Der da. Hva er utenfor inne? Er utenfor inne, ja. Ja, ok. Da. Og så kan du ta vekk disse rekordselektene litt lenger nede her. For de vil ikke du ha lenger, sant? Nei. Okay. Står det single der nå, eller? Med deg? Nå er det continuous. Ja, men det står single ja. Der. Mm-hmm. Ja. Det er veldig viktig, for ellers vil ikke den vise flere. Så, så det er viktig at du har den der continuous form. Men jeg så på den nye versjonen her. Du må klikke utenfor selve formen, ikke inn i noe. Så det er jo ikke så lett det da. Men nå... sånn som jeg har norsk versjon, går den også på den til å bli engelsk? Nei, du må da installere engelsk versjon av Access. Ja. Ja. Jeg pleier å bruke engelsk versjon av alle programmer, for jeg synes det er greiere. Ja, det blir litt forvirrende når det er... Ja, forskjellige ord. Og så er det engelsk er egentlig bedre språk for kommandoknapper enn norske. Det er større ordforråd, og det er... mindre ord. Vi i Norge, vi slår ofte sammen ord, så det blir sånn stor plass. Så knapper, men jeg bruker engelsk versjon, men mitt program har norske ord, for det er brukerne mine norske. Ja, men du ser jo programmeringen også, der er det engelske kommandoer, ikke sant? Ja. Også er det norsk i programmet. Ja, men det jeg har gjort, altså før så hadde jeg bare engelske programord, nå har jeg norske programord, så det er ikke helt konsistent. Ja? Jeg lurer på nå, det er 5 minutter igjen nå. Jeg lurer på, jeg tenkte jeg skulle spørre om den tekstfilen til det bompengepasseringene. Ja, vi kan bare lage den her, skal vi se. Jeg vet ikke om, du har vel kanskje, det var laget en i går, tror jeg. Men den ble ikke lagt ut på, sammen med selve oppgaven. Den tekstfilen til bompengepasseringer. Skal vi se. Skulle skrive den selv? Skulle skrive den selv? Ja, han skrev den selv. Ja, altså, jeg har ikke linket til de her. Nei, de her må dere lage selv, de her da. Ja. Det er bare å skrive 3 forskjellige. Ja. Bare bruk notepad og skrive det inn, sånn som jeg gjorde. Okay. Men jeg kan, hvis du, altså, det er ikke noe problem å legge inn noen link, så her. Da går jeg i den index.html, og så går jeg ned på bompasseringer. Og så tar jeg kopi av den, og så trykker jeg UL, så jeg får en ny sånn innrykk, og så sier jeg data 1
text. Kopiering, vet du, det er måten å gjøre ting på. Det var tre datafiler vi hadde, og så er det det her HTML da, slash UL, det er en sånn liste. Datafil 2, 3, 2, 3, save. Og så sier vi IBE 151. Ha, du vet at vi ligger på topp. Der fikk vi datafil 1, klikker vi på den, så får vi se den. Datafil 2. Datafil 3. Yes. Så enkelt er det å jobbe med HTML. Så det, vet du, du har jo fronter og andre verktøy som skal hjelpe deg å gjøre det her, men det går egentlig mye fortere å gjøre det i HTML, sant? Jeg tar opp denne der tekstpadden som er litt tilgjengelig overalt, sant? I stedet for å måtte logge inn i fronter og oppgi passord og sånne ting, det blir mye kjappere, så altså bare gå rett her og så oppdatere det. Flere spørsmål? 2 minutter igjen, du finner kanskje på et spørsmål til. Men altså, som sagt, hovedpoenget her, jeg kan ikke lære dere programmering, dere må lære programmering selv. Den oppgaven vi nettopp gått gjennom, den inkluderer alt som dere egentlig må kunne forstå til eksamen. Den har tabeller, den har array, og den har noen forsetninger, og noen looper, og noen if-setninger. Ideene er at vi har en datafil som vi kan lese. Og så har vi en beregning av alder. Og hadde dere brukt year på eksamen, så ville det vært fullgodt. Men vi gjorde det helt perfekt med å bruke dager og dele. Sant? Så hvis oppgaven var å finne sum vekt, eller gjennomsnitt vekt, gjennomsnitt høyde, for hele gruppen, alle som lå der, det ville kanskje vært oppgave A på en eksamen. Og det er det greit, for da har vi bare lest fil en gang, og så har vi det en variabel som heter sumhøyde, en som heter sumvekt, og en som heter antall. Så vi har talt opp de. Det har vi gjort før, sånn. Gå gjennom og summere. Vårt problem nå er at vi har et antall grupper, som tilfeldigvis viser seg å være 6. Og da får ikke vi ikke en antall variabel, vi får 6 antall variabler, sånn. Ok, vi kan deklarere antall gruppe 1, antall gruppe 2, men hva hvis han forskeren kommer med 70 grupper, da får vi jo hele programmet blir fylt opp og sånne ting. Så når vi har mer enn en, så er det array som er løsningen. Når vi ikke vet hvor mange vi har, så er det dynamisk array som er løsningen. Og jeg vet jo, for hver ny linje leser grupper, så vet jeg, oi, jeg har en til. Og da så sier antall grupper pluss en, og så gir det en preserve, så legger jeg inn den ene. Og egentlig så er det jo ikke noe logisk sett vanskeligere å telle opp i et array enn å telle opp i enkeltvariabler. Sant? Så, men jeg vil jo passe på at til eksamensoppgaven at den første oppgaven vil vise at dere kan de enkle tingene. Så det, kanskje oppgave 1 være forskeren ber deg summere beregne gjennomsnittlig vekt og høyde for alle som ligger i filen. Og så kommer vi med den ideen etterpå med hva hvis vi kan lage grupper her i tillegg. Og nå har vi et veldig dynamisk system, for han kan lage en gruppe som heter alle. Det er alder fra 0 til 999, det vil være hele gruppen. Sant? Så han får jo den med også, men i tillegg får han det her fordelt på barn og ungdom og sånne ting. Så det her er sånn typisk sånn dataoppgave som inkluderer litt forskjellige ting, men du må tenke litt struktur. Og strukturen er som sagt her. Nå har vi gått over det siste minuttet. Vi starter med tabell. Data og grupper, og de der leses inn til et array. Så leser vi data og bruker data fra array for å fordele på grupper. Og så oppdaterer vi
vekt, høyde, antall. Og når vi er ferdige, så tar vi de variablene der, og så skriver jeg tilbake her som en update. Og så viser vi det her i en subform. Yes? Ja? Jeg vet ikke, kan du nevne bare ett minutt med den nye oblingen som er kommet? Ja. Den den ligner veldig på den oppgave vi hadde på oblig 8, eller VVS 8. Det er jo veldig mye parametre som... Liks, ja. Liks. Liksom. Inni en leseindeks, sant, som disse svenskene har definert. Vi skal analysere en sånn setning. Ok, hvordan foregår det her? Jo, vi har en tekst i en tekstboks. Antall setninger i... Du kan gjøre det veldig enkelt som teller antall punkter. Men hvis avstanden mellom to punkter er null, så er det kan jo hende. Altså, vi bruker jo punkter i ditt sammenheng, så jeg vil jo si at jeg vil ikke talt, hvis avstanden mellom to punkter er mindre enn 5-6 tegn, så er det nok ingen setning. Men greit, du kan gjøre det enkelt med tegnepunkter. Antall ord. Her står det hva vi kan definere et ord. Her må du gå gjennom, lese, så må du si, og her har en blank, da starter det kanskje et ord, sant? Og så må du lete, så du må sannsynligvis gå gjennom alle tegnene i den tekstboksen, og så sjekke på mid, og finne ut, er det her et skilletegn? Ja, men vent litt. Altså, her har vi et lite problem. Så nå skal jeg gi dere litt tips. Skilletegn. Hva står det her at skilletegn kan være? Det blir jo utrolig mange setninger hvis vi skal si if det her er komma, eller if det er blank, og if det er punktum. Ja, vet du hva vi gjør? Vi sier konst. Konstant altså. Skilletegn. S. String. Og så kan vi gi verdi her, er lik. Og hva er skilletegn? Punktum, komma, kolon, utropstegn, en blank, og så videre. Definere alle skilletegnene. Og så når vi nedi her sier for i lik 1 til lengde på tekstboks, så har vi kanskje et tegn som er mid fra i. Stringen heter tekstbokst. Jeg tar ut det tegnet jeg ser på. Og så sier jeg if in string. Det her fra 1 i skilletegn. Større enn null, den. Ok. Jeg søker i skilletegn etter det tegnet jeg nå har lest. Og hvis tegnet er blank, eller komma eller et eller annet, så får jeg en verdi større enn null. Og da vet jeg at jeg har et skilletegn. Så her begynner en veldig effektiv måte å finne skilletegn på. Så det du må gjøre, er at du går gjennom den tekstboksen her, tegn for tegn, og så siden vi skal bruke det, så kan vi ta tegn og så bare plukke det ut her. Nå har vi fått et tegn. Hvis det er et skilletegn, da vet du at du er i starten på et ord. Eller på slutten av et ord. Hvis ikke, så teller du opp antall tegn i ordet. Du husker det. Hvis du har et ord, og det må du telle opp, det er litt komplisert det her. Hvis du har et ord, og finner et skilletegn, da vet du, oi, nå er jeg ferdig med det ordet. Sånn. Så sier du, telle opp det ordet. Har vi funnet ord. Så du må tenke deg hele tiden om du er starten av et ord, slutten av et ord, sånne ting. Det får du til. Men
som sagt, ved å lage den stringen der, så kan du definere hele hauget på en gang, sant? Bare legg inn alle tegnene som du kan definere som skiltegn, og så bruker du innstring, så hvis han finner det tegnet du nå har i den listen, så vet du at det er skiltegn. Så du har egentlig da klart å definere begrepet skiltegn, i stedet for å tenke at er det komma, er det punktum, er det utropstegn? Det blir ganske mange ifsetninger da, sant? Så gjør det på den måten her. Du kan ikke bruke ASCII-kode, liksom? Ja, men da må du også spørre if. Du kan lagt inn i et array, sant? Men det der er like greit. Veldig enkelt. Du bare søker i den stringen. Veldig effektivt. Og siden du skal vite hvor mange ord som har flere enn 6 tegn, så må du telle opp lengden på ordet. Gjennomsnittlig setningslengde, antall ord i en setning, og så videre, antall lange ord i prosent, og så videre. Men dette med prosent, da ordnet jeg sånn at det skulle komme prosent, og så sånne former der, og da ble det voldsomt mange nuller da, på prosenten, og så det ble veldig høyt tall. Den der? Nei, altså, ja. Hva deler du på da? 100. Nei, ganger på 100. Ja, riktig. Du må dele på antallet, sant? Altså, se her. Prosent. Ja, du må, altså, det du bør sjekke da, sant? Hvis du har, for eksempel, antall barn, dividerer på antall totalt, da får du andel barn, ganger med 100 der, så får du prosenten. Barn, sånn. Men hvis antall totalt er feil, så kan du hende du får litt for høye verdier her. Så sannsynligvis er det enten har du talt feil der, eller talt feil der. Neida, det får du kanskje til. Men send, hvis dere har problemer med koden, så send den til meg, så skal jeg sjekke. Dere har jo god tid på denne her også. Men hvordan samler du antall bokstaver i ett ord? Fordi det skal legges inn i R-eier. I morgen skal jeg se på det. Tar vi den der, så sier vi litt om den oppgaven her i morgen. Minn meg på det. Så vi kan begynne med den her i morgen da. Jeg har ikke egentlig noen plan for noe annet. Så vi kan jo se litt på den og hva vi skal takle sånne ting. Kan gjøre noe liggende, så kan dere ta og gjøre resten i øvingen. Da kan vi skru av den.